Det var ikke større malmølagarner i Sørvei i kjær. Beiline lødde denne vergeparten som har vært veika lige til Bei 03 Vestur og AP heter Kappingarare. Talvetumir løkter er dramatikker. Jobben Drengstein og Ragnar Niklasen distas som bolten av Mion Bøtle og ender nere Ragnar sparskar Arjamannen. Domaren Dagfinn Olsen stender bant vi og han skjøter og driver reia kort ur Lomanon. Heimali må spela resten av dysten vi einen mann farri av Bøtlenon. Havastar farri så det 03 Vestur som får en gylta målaga og legger seg åtta stått for Holdagstegjen. Tauringar Axelsen blir sendt av sted, og vi felter av AP Malverianon, Taure Thomsen. Brottsparsk. Veteraneren Jens Erik Rasmussen som hever trykker brottsparsk 70 år, blir sett av skjøta. Men hesver gong det ikke, Taure rubber lustan av og bjargar. Det hendte ikke større i 17-halvdje, men Jobben Drengstein får sitt annet gula kors og blir sendt av Vødle. Det enda 0-0 og hva kunne ligne så tekka visser. Jo, vergeparten bøtt på, men som urslutende lea og se så gjør det enn tattar i botstrun. Klaksvikingren Rekve Jakobsen som skulle styrstja UIF Aloppe var atter i kjørspald i Askoarar til fullfringarsfaldo. Fyrir UIF var det sjálfsagt områdende at få ødeltro i stiene fyrir at letja sjekv mittlen C og Klaksvikingar. Her distrin akkord her gammal. KUI vinner balten i UIF Aloppe, Kristoffer Jakobsen snuiter UIF-ara og fer en rennebalt. Hekneslia inn til Stefan Kalsø, som trykkor, et godt mal og KUI 8-0. Einar 30 minutter 17 det i hinon endanon til henter. Jan Ellingsgård inn 4 til Nenad Saric, og så Jan Løygur 8-8. Ta nekrer 5 minutter etter av 4 holdøyke, KUI-erner atter vandamikler. UIF verjan svevor og boltren slipper at rutla inn til John Hammer, som setter han trygt i nettet og legger KUI og 8-2-8. Men i søgnet av allopnen i 4 holdøyke javna gestener ur Fuglafjørdur, Bartal Eliasen inn 4, og her kommer Ballac 5. Jakob Mikkelsen hever unga målag av Bjarga og Jan Løygur 2-2, nå liene færre til holdøks. Annar holdøkur rettlige jaunor, mot i endan røyna Klaksvikingar at trusta, her det akkurat og stotter. Men i allar søgnast av allopnon kjer UIF-are øvneiot fruspark. Heien og lekjene teker fyrir KUI, her inne verjeløykaren Jekvan Isaksen kommer fram, snittar balten vid høttenon og i malen. UIF klarar bæra at jeva balten oppator, så distren livor, KUI hever vunnet annan distren av rea, og romeren øyelier i Klaksvik, som at KUI farjamåstarer i Gjørkvalde. Til gestner som får fyrsta målagene distnon, ta Saltan kommer resten av velfyrir inn i Brosteinon. Og i hinn enda noen testar Leif Niklasen Gesa Tori. Men det kommer ikke mal fyrir stedjen vi Markeier. Og i 17-halvdje det gestner og Vujinje som kommer til der naskaste røntnar. Her berger Gunnar Støy i verden Gordon Banks støyle skaller nå fra Hans Jørgen Djuros. Så det 25 minutter spaldre av 17-halvdje og heimali fyrir snæra lopp. Innskiftet Peter Dam Jakobsen kom fram vi, og han sender bolten fram vi Gesa Tori, 8-0 til Ebbe Streym. Vikingur sender nå nekkfolk fram for å få utgjennande male. Men Gunnar Støy viste størspill. Og ofte var det en tjukkfyr inn i Brosteinon. Og ta som målagen kom til at de Jøsablau, ja, så først gått jo pum. Stått fyrir til stålåg vil jeg gesten ha brottspark til Hannes Jakobsen vil takler av Marna Djuros. Men dømaren Ransen Djuros medrer taklingen i røyn og dømer hodna. Ebbe Streymur vinner 8-0 nå atter vi i kappingen om høyresmørkje. Tar her vi løtene 22 sti, 2 farge nummer 2, Vikingur. Granadister og dysteren om annan plåset av B68 tog mot NSI i Gjørskvalde. Og til tofta menn som legger bedre 4 og kommer til flere brutslige rønter. Her bjerger Meinard Johansen skådene fra Daniel Paula Høygård. Til tog gestner som legger seg fram om ta nudja minutter løkter. Hjalgrum etter legger 4 har Clement Olsen sitter innar syna, Vlada Filipovic fra fingrarna, men meknar ikke halda bulten om. 8-0. Tofta menn rundt sver atter beina veien, men Meinard Johansen var en sanne brandur i NSI Malnon. Her størberger han skått fra Gøta. 20 minutter etter fyrhallegje og heimali i Alabbe. Og hess fyrir Anje Bardon til Gøta, han flukta bolten i Mali, utan han meinar til en nekra målaga. 8-8. Vi der i 17-hallegje og fralik B38 kontraspel. Johan Simon Edmundsson sender Gøta av sted, men atter bjerger Meinard i NSI Malnon.
Så sånn halvleger Holrunen. B38 verjan bygger upp. Men en den til ikke verden, og så stryker på i løgjen av stav i Baltnon. Spiller sammen vi på Temken. 2-1. Men gleden kjær unna Vikingur i Stockholm til 5 minutter 17 javna Toftamenn. Nenad sender frysparken i Brostein, og inn i trunkene fra Niklas Johansen smekker bolten i nete, 2-2. Til NSI som nærvig affæra stav i 18 Stino, til innkjøft i Øster Dalbo, kommer standa pura blenker inn i 5 meter noen. Men Vlada Filipovic reagerer kjøtt og bjergar. Granadistren endar 2-2. B38 kommer på annan plass, men NSI vil være til 4. plass. Trus til første løtene, og ta 3 minutter i lagt for å ta reis første håla. Andra av fløten finner hekkelslige Rekva Poulsen. 1-0. Men Oddali får kjøtt armarna nyratter. Roald Jakobsen og Johan Ellensgaard spiller vel sammen i venstre suje, og inn i broststeinen for Berger Midtjord Panna. Baltren fyrir male og i jøkken nete. 1-1. Det var fått fyrir baven enden, 17 partene for Hollandje og kjøtter 8 mål i Gondadale. Hesfer det Rekva Poulsen som finner andre av fløten, og han skårer sitt 20. mål heta Kappingerare, 2-1. Men en annen fyrir svarer Årstadsfjellet i atter. Og Hesfer vi en heldur løkn om male. Magnus Olsson teker frysparka mye om vatle, og Baltren slipper av Svoima halt inn i male. 2-2 som også var stående av færre til halvlegs. Og i 17 halvlegs helt intensiteten fram, hoppet trus til første løtene. Men så dessen Lujer teker på 60 driver og tar i reisene nær via Ledjas i 8, tar Roald Poulsen smekker til, mens Simon Rekvi Hansen bjergar. Og i Ivetøyen er innkjøftet Sjur Thomasen nær via Gjers Dagsens Mauer til at han må kvite. Men han får ikke rettelig affære skåte som Simon Rekvi bjergar. Ta enda vi anlaget middel grannarnar, HP og B36.